Gratulerer med seieren. 7-1 over Valmyra. Smakte seieren ekstra godt I dag etter overgangsrotet? Nei, ikke Nei? Nei. Det ble ikke ordning på det. Du var ganske hissig før kampen. Ja, det var... Det ga ikke litt ekstra tenning I dag? Nei. Nei. Ikke helt tatt. Ja, ok. Takk skal du ha.